Og da går vi til sak nummer 10. Det er siste sak, og det er sak anket inn fra formannskapet. Det kan to representanter gjøre. Anke inn da et mindretalsvedtak. Og det gjelder brukerstyrt personlig assistanse, BPA, rammer og innhold og fritt brukervalg. Det foreligger ikke egen saksfremstilling til kommunestyret. Det er jo, den er jo anket direkte inn, og saken anses belyst gjennom rådmannens fremlegg i sak 16 til formannskapet. Ja, og der var det vedtaket, mindretalsvedtaket, om å tilbakesende saken først for nye utredninger, altså først en utsettelsesforslag. Dersom det er ønske om å ta opp igjen et utsettelsesforslag, så er det klart, da debatterer vi det først, før vi går inn i saken. Så det får jo være opp til da, Arbeiderpartiet, om de ønsker å ta opp igjen det. Så jeg tror jeg vil starte med å gi da ordet til Kristensen, som har anket saken. Ja, ordfører, det er helt riktig det at vi anket saken inn for kommunestyret, og det er fordi at dette er en sak som er veldig viktig for de som har BPA i vår kommune. Og vi har hatt en usikkerhet rundt dette. Jeg skal komme litt tilbake til prosessen, men jeg kan nå avklare med en gang at vi vil ikke fremme et utsettelsesforslag nå. Det kunne vi sikkert ha gjort, men vi innser vel at det vil bli stemt ned. Sånn at vi gjør ikke det, men vi vil ha en debatt rundt de øvrige forslagene som vi fremmet i formannskapet, og jeg kan jo si at de vil vi fremme her også. Men vi har også noen tilleggsforslag som min medrepresentant vil komme tilbake til, i tillegg til de vi fremmet i formannskapet, men de blir presentert av neste innlegg fra oss. Men litt til hva dette dreier seg om. Det er sånn at de som har BPA, de er altså mennesker som styrer sin hverdag ved at de får hjelp og har altså selv muligheter til å styre den hjelpen på en sånn måte at de kan klare seg hjemme, men de kan også fungere ute i samfunnet. Og til motsetning til en hjemmehjelpsordning hvor du får hjelp noen timer, eller på en måte knyttet til en eller annen situasjon du er i, så er BPA for mennesker som kan fungere helt perfekt, men de har altså en funksjonshemming som gjør at de trenger hjelp. Og BPA er noe annet enn en hjemmehjelpssak. Så er det sånn at vi har hatt en prosess her med et anbud, jeg skal ikke dra alt det, men vi har hatt en prosess hvor egentlig vi over et år nå har jobbet med hvordan dette her skal bli, basert på det anbudsgrunnlaget som vi var med på i Vestregionen. Og mange av spørsmålene, vi har hatt opp til flere, senest i oktober i fjor, rundt hvordan blir dette. Og det som har vært klart er at for de brukerne, nå er det altså da 6 stykker som skal tilby dette privat, og så er det da også at kommunen skal tilby. Så har det vært sagt fra denne talerstolen, fra rådmannen, at det skal ikke bety noen forskjell for brukerne ved denne overgangen. Det forslaget til vedtak som ligger her nå, det er en realisering av at vi har inngått disse avtalene, og det betyr at de som ikke har valgt en privat leverandør ved det vedtak vi har her nå, vil bli overført til en kommunal BPA. Sånn at når vi gjør det vedtaket her nå, så er vi altså ute og pålegger noen brukere her ute som da føler usikkerhet og som er ikke sikre på hva de får. Konsekvensen av vedtaket er at de etter 1. mars, med andre ord, vil få en kommunal BPA. Så er det sånn i saken da, at vi mener at den ikke oppklarer de økonomiske sidene av dette her på en god nok måte, og de oppklarer heller ikke hva er det de som er brukere i dag får av kommunal BPA. Det har vært vår bekymring. Da har vi sagt, da vi ikke er villige til å gå på det vedtaket, vi vil ha klarhet i dette, derfor fremmer vi utsettelsen, vi vil at rådmannen skulle redegjøre for dette, og vi vil ha klarhet i hva dette innebærer for brukerne for å fjerne usikkerhet før vi gjør et vedtak som gjør at etter mars her, så er de altså over på en kommunal ordning som dere er usikret rundt. Så har jeg masse detaljer på det, men jeg skal ikke ta hva detaljen og usikkerheten i. Det andre elementet er at i forbindelse med at vi har hatt dette anbudsgrunnlaget, så har det vært utviklet en norsk standard. Den har vært utviklet i samarbeid med mange. Den legges til grunn nå i flere og flere kommuner.
Vi forstår altså ikke da at vi klart og tydelig kan si til BPA-brukerne i Asker at vi legger norsk standard til grunn. Det som flertallet sier, og så sier de ja, men det er bare nyanser. Nei, flertallet legger til grunn tjenestekonsesjonsgrunnlaget som ikke er fullt ut basert på BPA, for BPA har ikke vært et grunnlag av anbudsgrunnlaget, og så skal vi se hvordan vi kan tilpasse det. Vi ønsker altså at det skal være klarhet i den økonomiske siden av dette, tjenestesiden av dette, før vi gjør et vedtak og pålegger noen av brukerne våre til å komme inn i en kommunal ordning som skaper usikkerhet. Og her snakker vi også om mennesker som i dag har jobbet for mange av disse BPA-brukerne i mange år, som det nå skapes usikkerhet. Og det er kanskje den usikkerheten vi ville ha hatt tilstrekkelig med tid for å få avklart. Takk. Takk skal du ha. Da kan de som ønsker ordet i saken vise det. Da er det Ovren, og deretter Johansen. Ordfører, dette har vært en lang prosess over denne saken. Det har vært mye informasjon. Jeg tror ikke det står liksom på informasjon nå for å ta beslutninger. Altså, hele denne prosessen startet faktisk i oktober 2008. Men jeg bør ikke dra kanskje alt som har skjedd. Men det ble jo da, etter en felles runde i Vestregionen, så ble det da valgt ut 6 leverandører, og så har det vært krav fra brukerne i Asker at det var usikkerhet, den usikkerheten som representanten Kristensen var innom. Så derfor så har det vært en, har rådmannen har lagt opp en egen dialog med Asker-brukerne, med tilknytning til Øloba. Det har vært omfattende kommunikasjon og møtevirksomhet. Denne saken har vært behandlet i Kommunalt råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Og resultatet av denne dialogen har jo blitt at enden på visa er at man følger nå den nye norske standarden, som det er jo ikke noe lov da, men som ble fastsatt 1. august i fjor. Og det er jo det disse brukerne har ønsket. Og de tilbakemeldingene jeg har fått nå fra brukerne nå, er jo at de er veldig fornøyd med det vedtaket. Det gir en BPA-ordning som gir forutsigbarhet, som gir fleksibilitet og som gir frihet. Men samtidig at da kommunen har tilstrekkelig innsyn, dokumentasjon og kontroll med bruk av midlene. Så denne saken nå er sånn at vi holder oss til de inngåtte avtalene via den anbudsprosessen som har vært i Vestregion. I paragraf 3 i det tjenestedirektivet så står det, og jeg siterer, tjenestekonsesjonskontrakten paragraf 3 siste ledd gir åpning for endringer dersom det i fremtiden etableres standard avtaleformular av betydning for dette området, kan konsesjonsgiver beslutte å endre noen av vilkårene i denne konsesjonsavtalen av hensyn til brukerne. Det er nettopp det som har skjedd. Det er det som er gjort. Og derfor så er det nå i det vedtaket vi tok opp og fikk flertall for i formannskapet, så ligger jo nå dette med den nye norske standarden inne. Så oppsummert, altså vi forholder oss til inngått avtaler, men vi sikrer implementering etter ferskeste anbefalte retningslinjer for god brukerstyring. Det er et grundig og godt saksfremlegg. Vi takker rådmannen for å ha lagt til rette for de ekstra rundene med prosess og dialog med våre brukere. Dette opplegget er jo gjennomført administrativt i de andre kommunene i Vestregionen. Og forskjellen på vedtakene nå mellom Arbeiderpartiet, som var fra formannskapet, og de øvrige partier, den synes nå marginal. Og jeg har da tatt opp, jeg tar opp da det fellesforslaget fra Høyre, FRP, KrF, AGV og Venstre fra formannskapet, og så for å lytte til Arbeiderpartiet, så har jeg lagt inn da to presiseringer som er tatt ut av ordteksten til Arbeiderpartiets forslag. Slik at da i punkt 1 i vedtaket, kulepunkt 2, overtagelse av ansatte, så legger jeg inn i parentes der, ref. Arbeidsmiljølovens paragraf 16, punkt 2, virksomhetsovertagelse. Og til slutt på punkt 2, så legger jeg inn etter norsk standard, legger jeg inn 8435 til grunn for tjenestetilbudet. Så da tar jeg opp det forslaget. Takk.
Takk skal du ha. Da var det Johansen. Og deretter Vevatnet. Ja, takk, ordfører. Jeg er glad for at det forslaget som vi fremsatte da saken ble diskutert og behandlet i formannskapet, etter hvert fikk en så bred tilslutning som det fremgår av protokollen, og at så mange partier stilte seg bak det fellesforslaget som til slutt ble vedtatt med klart flertall, og som representanten Ovren nå på vegne av det samme flertallet har presisert ytterligere for å komme brukerne i møte, for at det ikke skal herske noen som helst tvil om det. Det har vært helt avgjørende for oss hele tiden å ha brukerperspektivet og ivareta brukerstyringen på dette, og uten å dra hele historien, for den er etter hvert ganske lang, så har det vært et element som det har vært verdt å bruke tid på og få på plass. Og med de formuleringene som ligger der fra formannskapet, og som nå er presisert ytterligere, så mener vi altså at det har vi fått til, og det har vi greid å ivareta. Som representanten Ovren var inne på, så er det jo lagt inn mulighet for i konsesjonsavtalen for å tilpasse til norsk standard, og vi har til overmål vedtatt i formannskapet, og vi kommer til å vedta det samme her i kveld, at ny norsk standard skal implementeres nettopp for å ivareta brukerstyringen. I tillegg til at man altså har presisert et annet punkt som hele tiden har vært viktig for brukerne, nemlig dette med virksomhetsoverdragelse og overtakelse av ansatte. Men jeg ville likevel sette stor pris på at rådmannen kan helt kort presisere at vi har samme forståelse av hva vi nå vedtar. Vi må føle oss helt trygge på at norsk standard vil bli lagt til grunn også for den tjenesten som skal etableres i kommunal regi, og som altså brukerne vil være henvist til dersom man ikke velger noen av de andre leverandørene. Så jeg håper vi kan helt kort bare få det, som i og for seg også vil være en overpresisering, men like fullt. Takk. Takk skal du ha. Da var det Vevatnet, og deretter Riis Rasmussen. Ordfører, det har vært en komplisert sak fordi at den har på en måte vært fremstilt av ulike aktører, og den har gått over lang tid, og jeg tror også at saken har utviklet seg til å bli bra, og vi har fått bort noen usikkerheter. Og jeg er på likhet med det som representanten Johansen sier nå, veldig bekvem med den formuleringen vi fikk til formannskapet. Vi møtte i formannskapet sist ved å være usikre på om vi ville støtte posisjonsforslag. Og det var vel slik også med Fremskrittspartiet, tror jeg. De var litt usikre på hvor langt, om vi var helt sikre på om den formuleringen var god nok. Vi hadde gruppemøter i løpet av formannskapet, og jeg mener at den formuleringen som da ble gitt er veldig god og tar også hensyn til den avtalen man allerede har gjort i Vestregionen. Sånn er det bare. Det er noen ganger man gjør noen avtaler, så må man også manøvreres i forhold til det. Og det har man funnet et handlingsrom til å gjøre, og så har man brukt det uten at det skal gå utover brukerne og deres sikkerhet og rettighet. Og de hadde jo også, jeg hadde jo et møte med de rett i forkant av formannskapsmøtet, og jeg kjente at jeg på en måte var veldig opptatt av å ivareta det som de ønsket, og som jeg også, vi som parti ville også stå for. Og et av forslagene fra dem var jo blant annet å etablere en BPA i kommunal regi basert på norsk standard som viderefører et godt innhold i BPA-tjenesten. Og det mente er det vi har gjort. Det var et av alternativene som de mener var et bra vedtak. Så må jeg også si, ordfører, at det er nyttig med opposisjon i en kommune. Og jeg har vært det mange ganger, og jeg er det stadigvæk nå også. Men jeg synes faktisk at kanskje Arbeiderpartiet drar den opposisjonsmarkeringen litt langt i den saken. For jeg kjenner på en måte at den usikkerheten som nå blir på en måte knyttet til brukerne, det har ikke jeg fått høre. Men jeg mener at det har Arbeiderpartiet, de har tolket vedtaket til å gi en usikkerhet for brukerne.
Jeg har ikke hørt den tilbakemeldingen selv fra brukerne. Men jeg vil også på likhet med Fremskrittspartiets representant be rådmannen om å gi sin tolkning av forslaget som det ligger, om dette er en ivaretagelse som brukerne er bekvemme, for det må i hvert fall rådmannen være kjent med etter alle de møtene som rådmannen har hatt med brukerne. Og det vil vi være forsikret om før vi voterer, men jeg tror at vi er innenfor det som er riktig og det vi kan gjøre i denne saken. Takk. Takk skal du ha. Da var det Riis Rasmussen og deretter Rognum. Ordfører. Ja, vi nærmer oss og nærmer oss, og jeg tenker at hvis det var sånn at brukerne er fornøyde etter forrige vedtak i formannskapet, er det først og fremst det. De føler at man blir hørt, og at man til en viss grad kommer dem i møte. Men jeg har snakket med flere av brukerne etterpå, og de lurte på hva ble egentlig vedtatt. Og de føler det er like ullent som det var. Og så derfor har vi for så vidt valgt å opprettholde vårt forslag om at hvis man først, hvis det er viktig, altså hvis den norske standarden er det man ønsker, så kan man bare si det. Da kan man si vi etablerer det i tråd med norsk standard. Det som ligger her nå, det synes jeg fremdeles er, jeg synes det er ullent. Jeg synes ikke vi behøver å bake det inn i tjenestekonsesjonsgrunnlaget. Jeg synes vi kan bare rett og slett si hva vi vil, og vi vil ha norsk standard. For noe annet gir ikke en garanti for brukerne for at ikke de skal merke noen endring. Og nå har det en uke gått, og det var vårt håp at denne uken ville gjøre at man kunne omforenes om denne saken, som for så vidt aldri hadde vært til politisk behandling, hadde det ikke vært for at Arbeiderpartiet begynte å stille spørsmål om den allerede i høst. Og dette er, som jeg ser det, en alt for viktig sak til at den skal gå administrativt. Jeg synes det er veldig fint at vi har fått den politiske diskusjonen om denne saken. Og så tenker jeg, altså, det er slik at brukerstyringen er det som skal være i fokus. Og brukerstyringen er ikke i fokus i det tjenestekonsesjonsgrunnlaget som ligger her nå. Og det er det i norsk standard. Brukerstyringen har vært det hovedfokus, altså det er der hovedfokuset skal ligge, det har Stortinget sagt. Og det er mange andre norske kommuner som har skjønt dette. Høyrestyrte Oslo for eksempel, høyrestyrte Bergen, høyrestyrte Tromsø for den saks skyld. Og så jeg skjønner ikke hvorfor ikke høyrestyrte Asker også bare kan si vi vil ha en kommunal BPA i tråd med norsk standard. Men så skjønner jeg jo at jeg taler en tapt sak, så derfor så vil jeg fremme to tilleggspunkt til det som antageligvis da blir vedtak her i kveld. Og det er et nytt punkt 3, hvor vi da ber rådmannen komme tilbake til formannskapet med en oversikt over gjennomføringen av punkt 1 og 2, som de blir vedtatt, innen utgangen av mars 2012. Og så et nytt punkt 4 til erstatning for det som står på, som punkt 3, frist for brukernes valg av leverandør, som nå er 1.3.2012, utsettes til ny avtale foreligger, hvor norsk standard er innarbeidet, som nevnt i punkt 2. Det er det viktige for at brukerne skal føle seg garantert og beroliget for at norsk standard virkelig vil ligge til grunn for den tjenesten de blir tilbudt. Da ligger den der. Takk. Takk skal du ha. Da var det Rognum, og deretter Kristensen 1 minutt. Og så har jeg også tegnet Johansen 1 minutt, og så regner jeg med at rådmannen ønsker å gi en kommentar til bestillingen som nå det ser ut som det blir flertall for. Ordfører, det er vel ikke helt signifikant at dette først ble tatt opp da Arbeiderpartiet kom til å arbeide med saken i høst, for vi har arbeidet intenst med denne saken i alle fall i 1 år. Det har vært en litt kinkig sak, det må vi innrømme. Etter 8 år i helse- og omsorgskomiteen, så må jeg si at det er vel ingen gruppe som kanskje har gjort dypere inntrykk enn akkurat denne gruppen, og at dette er et tilbud, brukerstyrt personlig assistent, som er veldig viktig, og som man har lett kan forstå skaper usikkerhet hvis det skapes tvil om hvordan denne tjenesten skal ytes. Dette er en gruppe som faktisk ikke trenger å oppleve slik usikkerhet. Og jeg har hatt mye kontakt med disse brukerne selv, og det har vært skapt angst og uro, det må vi bare innrømme.
Man har vært engstelig for at man skal miste, skal vi si, denne ordningen, at man kan disponere de som arbeider for en selv, og man har også vært bekymret for å miste dem, fordi at man var fryktet at de nye tilbyderne ikke kunne tilby samme lønn, for eksempel, som den gamle. Derfor har vi tatt opp mange ganger i komiteen, og vi har fått svar fra rådmannen flere ganger her i salen, og også i komité for helse og omsorg. Det som var viktig, og som vi har tatt opp i lang tid, det var at man ikke skal risikere å miste de som arbeider for en ved at de går ned i lønn. Og derfor er stikkordet virksomhetsoverdragelse. For hva betyr det? Det betyr at du har rett på den samme lønnen ved en ny arbeidsgiver. Og det er helt sentralt i denne saken. Og det har vi fått forsikringer om, at det sånn skal det være. Og det neste er da at man skal virkelig ha en brukerstyring. Det er, så vidt jeg skjønner, nedfelt i norsk standard, og det er også nå tatt inn her. Dette forslaget fra Arbeiderpartiet om en dato der, det fikk jeg ikke helt med, men i hvert fall så leser jeg forslaget fra posisjonen ditt hen, at nå skal norsk standard implementeres, også når det gjelder selve brukerstyringen. Og så har man også tatt med et element til, nemlig denne brukskontoen, som skaper en fleksibilitet for de som skal, for de som har den ordningen, med ekstra utgifter og så videre. Så med de tre elementene på plass, så føler KrF at vi kan stå bak dette vedtaket slik som det nå er. Takk. Takk skal du ha. Da har jeg Kristensen ett minutt, og deretter Johansen ett minutt. Ja, ordfører, jeg synes at det at vi har vært utålmodige og maset i denne saken her, jeg synes jo liksom dere blir klarere og klarere i talen, så hvis det har vært så klokkeklart for dere, men altså i fjor høst så hørte jeg ikke noe norsk standard i noen sin munn, nå hører jeg norsk standard i sin munn, og jeg hører i tillegg at nå vil man be rådmannen om at man har en garanti for at man har fått norsk standard her, så det begynner på en måte å bli bra, og det er vi glad for. Men for å rydde litt opp i de ulike forslagene her nå, for å klargjøre det, ordfører, så hvis du er med meg på de tre som vi fremmet i formannskapet, de tre punktene, 4, 5, 6, tror jeg det var i formannskapet, så kan jo vi si det sånn at nummer 4 erstattes nå av nummer 1. Fordi nå har vi lagt inn arbeidsmiljølovens paragraf 16, punkt 2. Det betyr at vi ikke opprettholder 4, men stemmer for det som nå er vedtak 1. Så er det punkt nummer 2 der, det opprettholder vi, eller punkt 5 er det vel i dokumentene, ordfører, det opprettholder vi. Så har vi da foreslått, som dere hørte nå, to nye tillegg som da erstatter 3. Så det betyr at i det vi foreslår i formannskapet, så er det punkt 5 vi fortsatt står på, men så har vi da fremmet noe som erstatter de øvrige, bare sånn for behandlingen sin skyld. Takk. Takk skal du ha. Da skal jeg se når vi kommer til votering om jeg klarer å holde tunga rett i munnen. Hvis ikke får jeg få litt hjelp. Det skal vi prøve på. Da har jeg Johansen. Ett minutt. Deretter Overen. Ett minutt. Og Vevatnet. Ja, takk, ordfører. Som noen var inne på, det er klart som opposisjonspolitiker så skal man naturligvis ta vare på de gode sakene, men jeg synes på en måte det blir litt uverdig å drive partipolitiske markeringer på en sånn sak. Så nå risikerer jeg vel å bli forsøkt klubbet for andre gang i kveld, men det er klart når Arbeiderpartiet later som om denne saken er oppe nå, fordi man begynte å stille spørsmål i høst, så er det rett og slett tull, for å bruke et utenom parlamentarisk uttrykk. Bare helt til slutt for å minne om at FRP faktisk i Stortinget fremmet forslag om å rettighetsfeste BPA-ordningen, men ble nedstemt blant annet av Arbeiderpartiet. Så det er nesten som man tror, liksom spør, hva blir det neste? At Arbeiderpartiet prøver å ta æren for at man fikk norsk standard på plass. Takk. Takk skal du ha. Da var det Overen, og deretter Vevatnet som siste inntegnet. Ja, ordfører, jeg bare kommentere vår holdning til Arbeiderpartiets forslag. Vi kommer til å stemme for det forslaget vi har fremmet selv, og ikke noen av deres forslag. Men bare gjenta en gang til da, til representanten Riis-Rasmussen. Vi sier at norsk standard gjelder for brukerstyring. Altså, ikke fortsett å si at du ikke forstår at vi nå har sagt det. Vi har sagt det i formannskapet, vi har sagt det skriftlig, vi har sagt det nå fra 6 forskjellige innlegg her. Flertallspartiene vil at brukerne skal kunne
få brukerstyring etter norsk standard. Bare så det er tindrende klart. Det har jeg fått tilbakemelding fra brukere som har forstått det, og jeg håper etter denne runden at flere vil forstå det. Når det gjelder oppfølgingen, så har jo vi som vedtak at det går via komiteen og ikke tilbake til formannskapet. Og vi har tillit til at rådmannen nå implementerer dette. Takk. Takk skal du ha. Da var det Vevatnet før jeg gir rådmannen ordet avslutningsvis. Rådmann, med all respekt og melde for det siste forslaget som Arbeiderpartiet har, så er det klart at alle er opptatt at det skal fungere, men jeg er også enig at her har man et utvalg som må da gjøre en jobb. Til ellers må jeg også si at jeg synes det er veldig flott at vi politisk er veldig tydelige og både utfordrer hverandre og på en måte tar tak i hverandre og gir både litt ære til seg selv og til andre av og til. Det er veldig sjeldent jeg går opp og irriterer med sånne kommentarer som jeg gjør nå, men jeg har lyst til å gjøre det likevel, for jeg mener når Arbeiderpartiets representant sier at denne saken hadde ikke kommet hvis ikke vi hadde stilt noen spørsmål, sier de. De to anledninger stilte Venstre spørsmål i formannskapet, som et eksempel, men vi hadde ikke trengt å nevne det i dag. Og så ble det også sagt at endelig er det noen som til og med nå spør rådmannen om han kan bekrefte at vi ivaretar brukernes rettigheter. Jeg mener at det er å gå ganske langt i forhold til hvordan, hvilken respekt man viser for hverandres politiske handlinger. Vi kan være politisk uenige, men på en måte la oss ha en annen form for samtale. Takk. Da er det Kristen som har tegnet seg for ytterligere en replikk før jeg gir rådmannen ordet til slutt. Ja, ordfører, jeg skjønner at noen blir litt provosert her, men jeg vil bare gjøre følgende kommentar, og det er at vi har hatt en prosess rundt hvordan vi skal anskaffe dette. Det som er siste fasen i den diskusjonen vi har rundt BPA nå, er den usikkerheten rundt hvordan den kommunale BPA-ordningen skal fungere. Det synes jeg dere som nå kritiserer oss hardt her må ha med dere litt, at her er det faktisk en utvikling over løp, over tid. Når det er sagt, så synes jeg jo posisjonen ved representanten Ovren klargjør en ting. Jeg vil bare oppfordre til at vårt siste forslag er jo da å sikre at vi ikke sier opp noen avtaler hvis noe skulle gå galt. Hvis det skulle vise seg at rådmannen fikk noen utfordringer eller sånn, jeg antar han vil komme tilbake til oss, men det er bare for å understreke at ingen vil miste sin avtale i dag hvis ikke den kommunale avtalen er på plass, som nå da skal være etter norsk standard. Det var det siste forslaget vårt. Takk. Takk skal du ha. Da gir jeg rådmannen ordet avslutningsvis. Takk, ordfører. Jeg skal prøve å svare kort på de spørsmålene som er stilt, blant annet fra Vevatnet. Punkt 1 om at ordningen for brukerne ikke er endret, så har rådmannen ment å si med det at det er enkeltvedtaket, altså juridisk bindende enkeltvedtak, som regulerer innhold, omfang og selve tjenesten, og gir en individuell rettighet. Det er et rettighetsvedtak i kommunen, det er enkeltvedtaket. Det ligger på toppen. Punkt 2 så er det konsesjonsgrunnlaget, som da regulerer på en måte videre hvordan dette skal administreres i form av en gjennomføring, både i forhold til brukere, leverandører og arbeidstakere. Slik jeg oppfatter forslag til vedtak nå, så står man ved gjeldende avtaler, altså konsesjonsgrunnlaget, men man er veldig tydelig på at man vil at brukerstyringen som er omtalt i nasjonal standard skal gjelde. Og det åpner kapittel 3 for å gjøre, og det er det rådmannen akter å gjøre. Altså det er et kapittel om brukerstyring, og det er det som nå skal søkes innarbeidet, slik at det blir en del av konsesjonsgrunnlaget som gjelder både kommunens ordning og de 6 private. Så er det ikke sånn å forstå at jeg har snakket med alle 40 brukerne. Det er 40 brukere i Asker kommune av BPA. Veldig mange er veldig godt fornøyd, har vært fornøyd lenge, har brukt Asker kommune i mange, mange år. Jeg kjenner ikke detaljen i alles preferanser, og det kan jeg ikke uttale meg om. Men at det foreligger en BPA-ordning som er god, hvor vi varetar brukerstyringen i henhold til nasjonal standard, som er da en bransjenorm, det akter vi å gjøre. Takk skal du ha. Da har jeg ikke avsluttet mulighet for ordveksling. Johansen, 1 minutt.
takk, ordfører. Det er jo ikke vanlig og heller ikke særlig fruktbart å ha en polemikk med rådmannen fra talerstolen i denne sal, men og vi har lagt opp til at det skal følges opp gjennom komiteen, og det er flott. Men jeg vet ikke om det er noen nyanseforskjeller i det som er intensjonen i vedtaket, i hvert fall fra vår side, og det som nå ble besvart fra rådmannens side, der han sier at det er brukerstyringselementet i norsk standard som man legger opp til å ivareta, mens nå må jeg bare innrømme at jeg ikke har lest den norsk standard i sin helhet. Men hvis man legger opp til at det kun er ett element av den som skal implementeres, så er ikke det det samme som at vi forutsetter at hele norsk standard legges til grunn. Takk. Da debatten er avsluttet, men det politiske vedtaket er jo ganske krystallklart. Det er å implementere ny norsk standard 8435 til grunn for sitt tjenestetilbud. Så får vi la rådmannen komme tilbake og holde komiteen løpende orientert underveis. Så det skal det ikke være noen tvil om. Når det gjelder votering her, så får Arbeiderpartiet hjelpe meg litt grann når jeg kommer til punktene i forhold til hva som er tatt opp fra formannskapet og det som er nytt. For jeg tror vi må ta punktvis votering, for jeg forstod det slik at Arbeiderpartiet nå kan støtte punkt 1, slik det lyder. Og da trekker sitt punkt 4 fra protokollen. Da går vi til punkt 1. Er det noen som går imot punkt 1? Det er det ikke. Det er enstemmig. Og så har vi innstillingens punkt, da med, altså det var formannskapets innstilling, med denne nye presiseringen, arbeidsmiljøloven, paragraf 16.2. Så kommer punkt 2. Her er det altså da lagt inn også ny norsk standard 8435 til grunn i sitt tjenestetilbud som en presisering. Ja, den er det ikke satt opp imot noen andre forslag. Er det noen som går imot punkt 2? Ja, da gjør vi det på den måten. Det var punkt 2 det var. Da kan de som støtter Arbeiderpartiets kommunen som leverandør av BPA forplikte seg til å legge norsk standard til grunn i sitt tjenestebud. Dette innarbeides i kontrakt med de enkelte brukerne opp mot innstillingens punkt 2. De som støtter Arbeiderpartiets forslag kan vise det, og de som støtter innstillingen kan forholde seg ro. Og det voteres 11 stemmer, og da har vi et vedtak på innstillingen mot 11 stemmer. Den er grei. Og da har vi kommet til punkt 3. Og her var det vel fra Arbeiderpartiet. Her står det nytt punkt 4 til erstatning for eksisterende punkt 3. Ja. Skal de settes opp mot hverandre da? Er sånn dere ser det? Er sånn dere ønsker det? Ja. Slik at de som da støtter Arbeiderpartiets forslag, som er frist for brukernes valg av leverandør, nå 1. mars utsettes til ny avtale foreligger med norsk standard innarbeid som nevnt i punkt 2, kan vise det, og de som støtter innstillingens punkt 3 forholder seg i ro. Og det voteres. Det er også 11 stemmer. Og da har vi et vedtak, punkt 3 mot 11 stemmer. Og så har vi da punkt 4. Det er kostnader ved administrasjon og ivaretagelse vurderes og rapporteres gjennom årshjulsrapporteringen. Er det noen som går imot det? Det er det ikke, det er enstemmig. Og vi har punkt 5. Rådmannen holder komiteen for helse og sosial løpende orientert om ordningen med brukerstyrt personlig assistanse i regi av Asker kommune. Ordningen evalueres etter 2 år. Noen som går imot det? Det er det ikke, det er enstemmig. Og da var det et punkt til. Punkt 6. Fra Arbeiderpartiet, de som ønsker å støtte dette. Formannskapet ber rådmannen komme tilbake til formannskapet, men i redegjørelse innen utgangen av september for slik å gjennomgå og evaluere de praktiske virkningene av den nye ordningen. De som støtter det kan vise det. Var det ikke det? Var det en... Det var det nye punktet. Nemlig, de som støtter det kan vise det. 11 stemmer, og der det falt. Og da skal alle forslag være votert over, og vi skal være ferdig behandlet. Saken skal være ferdig behandlet. Og det var siste sak på dagsorden, så da kan vi heve møtet. Og da er det muligens at det er en kopp kaffe og en liten kakebit
inne i de til sideliggende gemakker, kan vi kalle det. Vel hjem alle sammen.